Sånn, som jeg tar på mikrofon. Lurer den opp. Ja, under her og festen på kanten. Pass på at den ikke gnisser inn til noe bare. For da kommer det sånn her sinnssykt sånn lyder. Sånn, dette er Supernytt Studio, så velkommen. Dette er unfiltered, raw, behind the scenes. Dere så jo der voice-greiene kaoset i morges. Det er ikke det største studio vi har her, men det er veldig koselig og all right, synes den jeg. Da har vi dorullveggen vår på siden her, som er pappgreier bare. Det ser kul ut på kamera, men... Ikke så vakkert med pappruller. Kan du hjelpe meg i studio, Jørgen? Ja. Nice. Hva er det da? Los Irregularos. Skal du puste tennene nå mer? Ja! Nei, du må ikke puste tennene når du skal tannlegge. Hvorfor det? Fordi at da... Jeg akkurat spist. Men du, det eneste du ikke skal, det er matbiter og shit. For det er litt slemt, på en måte. Ja, men det er det jeg mener. Jeg har ikke oversikt over hva som skjer der ennå. Spis yoghurt, så har du ikke det. Er vi blå eller rød i dag, må man tro? Hæ? Hvor er den? Har de tatt den? Noen som har tukket deg med lyset? Det er litt sånn gaff-type-løsninger da, så ting er litt sånn semi-semi. Samme som at den der voice-boothen vår er jo helt broken nå. Så ja, first prize! Takk, Kjøben! Og nå så skal jeg altså sette meg på den krakken der, og titte inn i kamera der. Og da kan jeg altså se meg selv på den tv-skjermen der, så jeg ser på en måte at jeg er inne i bildet og alt sånn. Og så er det bare å trykke på record på kameraet, og la det stå til rett og slett. Vinteridrettsutøvere opplever at konkurranser oftere blir avlyst på grunn av for lite snø eller ekstremvær. Og det her, det er på grunn av... Fuck! Ja, det blir noen bloopers inn her, det kan jeg love deg. Forrige uke så overrasket Kasper Ruud den gamle. Noen ganger så bare jeg... mega lag i trynet mitt, og da blir det sånn at jeg henger meg opp i enkelte ord, så jeg må liksom ta det mange ganger for å liksom få det ordentlig til, og det er særlig når jeg ikke har på en måte fått skrevet ut det manuset som jeg helt naturlig ville sagt da. Og så kan jeg jo si at når jeg først begynte i NRK, så var jeg veldig sånn wow, det var helt sykt å sitte her og holde på, men nå har jeg jobbet her i 2,5 år nesten, så jeg har blitt ganske godt vant til det da, så det er liksom ikke... Ja, det er ikke så stresselig, det er bare gøy, rett og slett. Og så klapper jeg for å liksom markere hvor jeg har klart take ordentlig eller ikke da. For det er liksom lett å finne det igjen i klippen. De har egne kasser og egne biler som henter de, og vet du hva vi skal fram til? Svaret, det var søppel, og nå stikker vi til Japan for å se på noe som kalles for Spogomi. Yeah. Det var det som var sendinga til i morgen, så da skal jeg skru av kamera, flekke alt stoffet tilbake til PC-en min der. Og da er det sendt over, så da skal jeg tilbake og klippe. Choppy choppy. Og det er mye klipping på en programleder i Supernytt. Det er kanskje noe man ikke skulle tro. Og så flyr plutselig tiden noe veldig, og du er rundt og jatter litt med folk, eller har noen møter og noe greier, og så plutselig da, så sitter du her helt alene, fordi alle sammen har dratt hjem. Og det var arbeidsdagen det. Det er jo sånn, ingen dager er jo egentlig helt like, men jeg prøvde i hvert fall å ta dere med på de tingene nå som er sånn, cirka det samme hver dag da, når man har programlederuke. Men det er det som også er veldig gøy med den jobben her, at det skjer masse sånn random ting hele tiden, og jeg er jo ofte ute på oppdrag og filmer ting og sånn også, men det var jo ikke i dag da. Så kanskje jeg skal ta dere med på oppdrag en annen gang, eller noe sånt, jeg vet ikke. Dere får komme med forslag til hva dere har lyst til å se på, så får vi se om vi får ordne det.